Palm. Palm. Hei, velkommen til Pisspreik nummer 14. Den 14. delen av Pisspreik-serien. Kommer det til å være ganske vanskelig å finne noen brukbare kommentarer da i de Pisspreikene, for de er jo fulle av Marcus og Martinus hat. 300. Det er 300 kommentarer. Uff, og jeg skal finne spørsmål her. Jeg blir jo helt for hjert. Kan du døve en scene av The Walking Dead? Hei, sann, jeg er en scene fra The Walking Dead. Lær deg å skrive. Hvem ville vært av Marcus og Martinus? Tror jeg egentlig ville vært Martinus, for det virker som de fleste av Marcus og Martinus-fansa digger Martinus bedre enn Marcus. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg mener, de ser jo helt like ut. Hva er egentlig forskjellen mellom han og han? Det er ingenting. Jeg skjønner ikke. Hallo? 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 Bor du i Sannidal? Jeg gjør ikke det. Kan du lage en sang om der du bor, og bor du i Sannidal? Jeg bor ikke i Sannidal. Kan du døbe Marcus og Martinus? Hei, sannbror. Hei, bror. Du, bror, vet du hva? Hva da? Du er elektrisk. Kan du si jeg elsker deg, Sara, baklengs? Jeg elsker deg, Sara, baklengs. Gary! Marcus, har du Snapchat? Det har jeg, vet du. Og du kan følge meg. Jeg kommer ikke til deg. Men du kan følge meg på marcus.sannes. Eller ta sånne der kodegreier og gjør det. Og så kan du også følge meg på Instagram. Der heter jeg catlady998. Hva er yndlingssangen din? Jeg har egentlig ikke noen yndlingssang. De sangene jeg liker best, det varierer hele tiden. Men på dette tidspunktet så må jeg nesten si The Worst Guys av Childish Gambino. Du, har du bursdag? PS, du har forandret deg mye siden i fjor. Ja, jeg har det. Du spiser en chili uten å drikke melk eller vann etterpå. Hør på den fucking stemmen. Hør på den. Uff. En ting jeg kom på nå, det er at Pisspreik-serien har ett års jubileum. Har du hatt kjæreste før? I så fall, hvor mange PS er ekte giraff? Jeg tror jeg har hatt sånn to. Hvem er din favoritt-Pokémon? Åh, herregud. Pokémon! Min favoritt-Pokémon vil alltid være, og har alltid vært, Slowpoke. Jeg har den faktisk på veggen min, der. Hvis du ser opp der, så har du Slowpoke der. Eller, kanskje det er Magikarp. Jeg vet, er det Magikarp? Jeg har Magikarp der også, da. Og Psyduck. Herregud, nå er det vanskelig. Alle de tre. Enten så er det Slowpoke, Magikarp, eller Psyduck. Gjør en etterlignelig av Chewbacca. Heisan, jeg er Chewbacca. Hallo! Jeg er Chewbacca. Jeg er en kjekk kar med brunt hår, og jeg vil ha noen som forstår meg. Halla, kan du lage en musikkvideo, please? Fise, hehehe, lol. Lolas, fise. Jeg har laget en ganske god del musikkvideoer. Så hvis du ser det, så er det bare å se på spilllisten min som heter musikk, eller musikkvideoer, jeg husker ikke. Døb innsiden ut, haha. Jeg har ikke sett innsiden ut. Hey boss, do you watch The Filthy Frank Show? Ja, du. Kan du være så snill og si hei til Maria? Hei, Maria! Aprilsnår! Ha! Gary! Kan du lage en sang til vennen min som har bursdag? Hun heter Albertine, please. Gratulerer, kjære Albertine, please. Gratulerer, Albertine, please. Med dagen. Håper du har en kjempekveld med venner, bekjente og en sel. Kan du gjøre PewDiePies intro? Hallo! Heisan, brødre! I dag skal vi spille Minecraft! Kan du gjøre en Sophie Elise impression? Heisan, jeg er Sophie! Hallo, jeg er Sophie Elise! Jeg er antageligvis en jente. Jeg vet ikke hvem Sophie Elise er. Er du en bloggeren? Jeg tror det. Det er sikkert det. Men jeg vet ikke hvem det er. Pupper eller rumpe? Knær. Hvem liker du best? Batman eller Superman? Nei, jeg liker Superman! Ring 994596 12 og før en samtale. Hallo? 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 Velkommen til mobilsvar. Greit, vil ikke snakke med meg! Wow, godt jobba, du sløste akkurat bort den største sjansen av liv.
Du kunne få snakke med meg. Hvem er kjendiskrushet ditt? Katastrofe. Liker du 1975? Og hvilken slags musikk hører du på? Jeg hører faktisk på The 1975. Jeg er veldig glad i bandet. Og så skal jeg faktisk på konserten deres, som er på tirsdag. Så hvis du også skal på den konserten, så er det bare å si hei til meg hvis du ser meg. Etterling Pink Eye av Papo Franco. Heisan! Hva synes du om skam? Hvem i serien identifiserer du deg selv med? Jeg identifiserer meg mest med... Skam! Jeg har ikke sett skam heller. Lurt! Masha! Oi, helvete. Oi! Shit, det er en dobbelt D-lue. Elsker dobbelt D. Shit, det er en Kaptein Sabeltann-lue. Herregud. Røver i øst og røver i vest. Det er en alien. Shit, det er en Narnia T-skjorte. Shit, det er Superman Batman. Hva i helsike? Lukter jo dritt. Er det en lommebok? Lukter jo helt... Lukter bokstavlig talt bæsj. Har en kul lommebok. Bortsett fra at den lukter bæsj. Åh, shit. Jeg tror jeg ødela. Tusen takk for at du så på denne videoen. Og så håper jeg deg til deg neste gang. Like, subscribe og kommenter. Og få en unik sjanse. Så vær med i neste episode av Pissbreak. Ha det bra!